Humanister i praksis er et helt nytt emne på Universitetet i Agder, hvor de som studerer religion, historie og filosofi, de blir utfordret til å gå ut 3 uker i praksis. Og da blir de sendt ut til steder hvor de kan bruke den kompetansen som de har. Det kan være på et museum, det kan være på FN-sambandet, det kan være på statsarkivet, hvor de får prøvd seg i arbeidslivet. Jeg heter Oda Torgansen Nilsen, og jeg går bachelor i historie. Nå i praksis er jeg på Midt-Agder friluftsråd. Det er veldig greit å se hva muligheter en kanskje kan ha etter en er ferdig med studiet. Jeg heter Andrine Spets, og jeg går på bachelor for historie. Akkurat nå så er jeg utplassert på arkivet, Senter for freds- og menneskerettigheter. Jeg vil anbefale dette faget for andre bachelorelever, fordi det er veldig godt å komme ut av klasserommet og faktisk få litt erfaring i det arbeidslivet man eventuelt vil møte på etter utdannelsen. Veldig lærerik opplevelse som kun har positive utfall, egentlig.